Alfa er ganske enkelt best I verden til å sørge for varme, komfort og sikkerhet for føttene på de aller lengste og aller kaldeste turene. Jeg har brukt Polar APS I 87 dager I Antarktis sammenhengende uten en eneste teipbit, plastelapp eller gnagsår. Og det sier vel I grunn det meste. Så på de ekstra kalde dagene mitt soleklare førstevalg Alfa Polar APS. Den kommer også med en egen innersko, som gjør at du holder varmen på føttene omtrent uansett temperatur. Under typiske norske vinterforhold, sånn ned til kanskje minus 25 grader, holder det fint med Outback APS med Gore-Tex. Den har en knall komfortabel passform og ganske mye lettere enn Polar. Begge modellene kommer med en integrert gamasje som holder snøen ute, og det gir meg en bedre turopplevelse.